Hallo sammen, og velkommen tilbake til Pappa Tiss. Neida, velkommen tilbake til min kanal. I dag så sitter jeg på mamma sitt rom faktisk, fordi Ruben han er så flink til å rydde rommet sitt da, vet du. Ja. Og plakaten der, ikke spør, vær snill. Ikke spør. Men jeg sitter på mamma sitt rom, fordi jeg har ikke noe valg. Og ja, så la oss gå en video. I dag så er det ikke å snakke om fem ting som irriterer meg, eller jeg ikke liker. Nummer en er når noen avbryter meg når jeg snakker. Det synes jeg er så jæskla irriterende. Det bare bobler i hodet mitt. Jeg kødder ikke. Du står og snakker med en dude, og så bare liksom spør den deg sånn her, Ruben, Ruben, Ruben. Og du liksom, når du ikke svarer den personen som sier navnet ditt, så gir du dem et hint av, sett i helvete og vent. Så liksom, du må avbryte hele forbannet setningen din for å si til han kødden som står på hjørnet, vet du hva, nå må du ta og vente litt, så slår jeg rett ned. Og så blir du, slår du han rett ned, så drar han til moren sin, og så er du utvist fra skolen. Ting 2 er egentlig nesten det samme som ting 1, bare at hvis du for eksempel har gjort noe, og det var på en måte ikke din feil, og du liksom, du får ikke snakka, for at de bare får helt lettis for eksempel. Det var en gang jeg hadde yoghurt på en skje, og så hadde jeg puttet sånn der matpapir oppi yoghurten, sånn at det så ut sånn der yoghurt som kom fra 1874, som hadde stått i kjøleskapet mitt i fra 1874 og til nå. Ja, så gjorde jeg sånn her mot den i klassen. Og så den personen bare bang, smalt hånda tilbake for seg. Jeg fikk alt borte med meg. Så begynte alle å le, og alle begynte å skylle på meg. Så ja, og så prøvde jeg å si at det ikke var meg, men de la meg ikke snakke ferdig. Og da blir det rage mode. Ting 3 er når hvis du har en person på besøk, og så gidder han, liksom, hvis den søler etter han, så gidder han ikke å plukke opp. Halla. Er det den som ligger den her? Nummer 4-3. Når folk ikke lukker døra etter dem har vært inn på rommet ditt. For eksempel hvis moren din kommer inn, eller noe, du sitter bare på iPaden eller noe sånt, bare sitter og har en fin tid i livet ditt, så gidder hun ikke å lukke døra. Og så legger du ikke merke til det før hun har gått ned trappa, og da får du det samme svaret som er, nei, nå har jeg nettopp gått ned. Men før vi går inn i den siste tingen, se her. Jeg har et vloggkamera. Så hvis dere har lyst til å se meg vlogge mens jeg er i London og Hellas med den her, sånn at det blir mye bedre kvalitet og sånn, så kliner dere til den like-knappen, og så gi meg tips på hva jeg kan lage video om neste gang. Det kommer kickers også ganske snart, så video om det kommer ganske snart. Ja, så la oss gå inn i siste tingen. Siste tingen, når du har et argument med en venn. Og for eksempel da, hvis dere har en liten diskusjon, og for eksempel det startet med at han skal for eksempel være med deg hjem, og så sier han, har du en sete til i bilen som jeg kan bli med sånn at jeg kan sitte på? Og så sier du, haha, du sa en sete. Og her starter det, vet du. Og så begynner han å si, nei, jeg sa ett sete, jeg kan norsk. Så sier du, ja, men det er lov å si feil, og du sa feil, jeg hørte det. Så sier han, du sa det, jeg... Hvor var jeg nå? Så sier han, jeg vet det bedre enn deg, fordi det var jeg som sa det. Så sier han, liksom, du vet det mye bedre enn han, fordi du hører jo hva han sier. Ja.
Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Nå har du akkurat wasted noe med 3 minutter av livet ditt som du aldri kommer til å få tilbake. Tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen. Hvis du likte videoen, så klikker du liker. Hvis du ikke liker videoen, så klikker du dislike. Og så la meg gjerne høre hva du ikke likte med videoen i kommentarfeltet. Og så snakkes vi i neste video. Snakkes! Å, faen! Argument! Argument!